Er det ikke sånn de gjør på TikTok? Jeg vil bare si at håret mitt er ikke fett. Jeg har bare akkurat kommet ut av dusjen nå. Det er mange som spør om hva, liksom, hva er det beste med å jobbe med YouTube. Og det er at du kan jobbe i bare trusa! Men, halloi! Det er på tide for meg å avsløre deres sykeste hemmeligheter. Det begynner å bli noen måneder siden sist, og jeg er veldig glad i de videoene her, så jeg tenker at vi bare kjører i gang! Ok. Jeg satte meg på babykaninen til venninna mi. Fant den ikke på 10 min cirka. Den overlevde akkurat. Du kjenner vel om du setter deg på et jævla dyr? Jeg skjønner at det er en babykanin, men du kjenner om du setter deg på en klump, liksom? Jeg lagde en bulk i bilen til pappa med snøskuteren. Whoops! Hva sa han da? Når jeg var 10 år, brukte jeg 25 000 kroner på Habbo med mamma sitt kort. Da må jeg nesten komme en confession selv. Jeg har gjort noe av det samme. Jeg har ikke brukt 25 000. Jeg vet faktisk ikke hvor mye jeg brukte. Men jeg elsker alltid å dra til pappa i helgene. Jeg er jo fra et sted som heter Gol, til de som ikke vet det. Og pappa bodde i Oslo. Sammen med min farfar. Og jeg likte veldig godt å være der, fordi jeg sto opp grytidlig for å spille Habbo. Mobilen til farfar lå på et lite bord i stua, som jeg alltid gikk og tok og sendte masse meldinger. Og jeg ble styrterik. Til slutt så fant jo de det ut, fordi det kom jo på fuckings mobilregningen, noe som jeg ikke tenkte på. Er dum i hodet, ja. Det som streifet meg var at jeg tok litt her og litt der, men de fant jo ut av det her. Og jeg husker veldig godt at pappa skulle følge meg på toget, for jeg skulle tilbake igjen til mamma. Og så husker jeg at han sa det på togstasjonen, at han hadde funnet ut av det, og han skulle anmelde meg. Så husker jeg ringte til mamma og var livredd, og jeg gråt og bare, pappa skal anmelde meg til politiet, for jeg brukte bare... Ikke sant, mamma ble jo dritsur på pappa. Og bare, hva faen, du kan ikke si sånn til ditt eget barn. Og jeg bare, ja. Så moralen av historien, ikke bruk bankkortet til foreldrene dine. Det kommer på en utskrift, og du blir bøsta. Hva faen. Jeg fant en dildo utenfor butikken. Jeg ville ha den med meg hjem. Mamma ble sur. Skjønner jeg godt. For det første så virker du jo veldig ung. Og for det andre, den er utenfor butikken. Hygiene, girl. Hygiene. Jeg skviste en mark i håndflata mi og sleika hånda mi etterpå. Var ekkelt. Jeg var i alle dager. What the... At jeg er din største fan. Er det din sykeste hemmelighet? Hvorfor er det en hemmelighet? Er det flaut å like meg? Er det det? Fordi jeg har fått høre det før. At det har vært barn på skolen som er sånn, jeg liker å se på videoene dine, men jeg kan ikke se i klassen fordi de syns ikke du er kul. Ja, ja. Ja, ja. Jeg har korona. Ja, jeg kan forstå at man vil holde det som en hemmelighet. Det er mange som har skrevet meg at de har fått korona, faktisk. Fordi at selv om det kanskje ikke er farlig for deg, så er det jo på en måte, det er jo litt pinlig, kanskje. Noe det absolutt ikke burde være, men jeg kan se for meg at barn syns det. Fordi at det er jo veldig enkelt for barn å på en måte, ikke ta på meg, ikke sant? Og for et barn så kan jo det føles veldig sårbart. Men du kan jo si det etter du er frisk, da. At du hadde det, for eksempel. Jeg hørte mamma og pappa hadde sex, og det var helt jævlig. Vet du hva? Det er så mange som faktisk blir så ødelagte av akkurat de greiene der, og jeg har fått flere lange meldinger av barn som har hørt foreldrene sine, og hvor ødelagte de har blitt etterpå. Og det er så forferdelig å tenke på, og jeg bare tenker sånn, altså foreldrene dine har jo sex, fordi at det er i en natur, og man vil ha sex, og man har jo sex selv om man har barn. Men jeg bare tenker sånn, prøv å gjøre det på minst mulig sånn obvious måte, altså sånn, midt på dagen for eksempel. Don't do det, med mindre barnet er ute av huset. Men nå i disse koronatider så er man jo tvunget sammen, og det må jo være forferdelig, men dempe seg, faen heller. Be de om å dempe seg. De kommer ikke til å ha sex for flere måneder om du sier det til de at du har hørt det. Når broren min er hjemme, så hører jeg han runke. Nei, uff da. Æsj da, ja det skjønner jeg. Og så hva skal man si da? Hei du, jeg hører deg når du flapper tissen, så kan du prøve å dempe. Jeg skjønner jo at det ikke er noe man har lyst til å gjøre. Kan du ikke sånn, når du tror han kommer til å gjøre, kan du ikke sette i øreplugger da, og danse eller gjøre, nei, uff. Ja, her er det enda en. Jeg hørte mamma og pappa pule for cirka 2 år siden, forferdelig opplevelse. Altså, det er så mange som opplever det greiene her, og jeg blir rystet. Jeg blir grossed out på deres vegne. Jeg synes så synd på dere, og det er absolutt det siste dere skal høre fra foreldrene deres, er når de har samleie. Jeg kom på spontanbesøk til farmor, hørte stønning, neste gang ringer jeg. Er det her fra den TikTok-en? Fordi der var det en jente som dro til farmora si og sa at dette var siste gang. Bare at det var på engelsk da, så fikk vi høre faktisk at det var stønnelyder. Jeg tenker sånn, hvis du skal fake at du har en hemmelighet, så ikke ta noe som er i vinden akkurat nå da. Vent litt. Da jeg var liten, malte jeg meg brun på rumpa og lata som at det var bæsj.
Jeg får ikke tatt sertifikatet på grunn av det dumme koronagreiene, og jeg hater det. Ja, det skjønner jeg. Det er ganske mange ting som blir utsatt og avlyst på grunn av korona. At jeg bæsjet ute og plukket det opp med lua mi. Ja, du rydda i hvert fall etter deg da. Så det. Jeg opplevde seksuelt overgrep og har endelig begynt å snakke om det. Ja, er en hemmelighet. Men wow! For det første, så utrolig leit å høre. Det er noe absolutt ingen skal gå gjennom at all. Men så sykt deilig at du har begynt å prate om det. Og jeg håper det har hjulpet for deg, at du har sett at det har hjulpet. Bare at du skrev det til meg nå, og at jeg kan se brukernavnet ditt, da stoler du på meg, og det setter jeg veldig stor pris på. Mamma var i fengsel i 11 måneder, og ingen av vennene mine vet om det. Nei. Og det tror ikke jeg vennene dine trenger å vite om heller, fordi at det er jo en ganske sårbar situasjon for mammaen din, sikkert. Jeg er så desperat etter kjæreste. Ja, jeg har jo hatt sånne perioder selv, hvor jeg har bare vært sånn her, jeg har bare lyst på kjæreste, jeg bare tar det første og beste, liksom. Men jeg skjønner det, for at det er jo veldig koselig å ha noen som du bare kan ligge og kose med, og snakke med, og dele alle hemmelighetene dine med. Jeg skjønner det. Men time will show. Jeg er 14 og har ikke fått orgasme, og vet ikke hva det er. For det første så tror ikke jeg du trenger å stresse. Det er ganske mange som hverken har hatt samleie eller hatt orgasme når de er 14 år. Du er ganske ung, og jeg synes det er så trist at du, jeg føler du stresser med det, fordi at det er sånn society har blitt. Det er en god følelse du får når du har enten sex, eller hvis du stimulerer klitoris. Klitoris? Hvor faen er jeg fra? Ja, jeg er fra Hallingdal, men sier man klitoris i Hallingdalen? Å, det faen, så vondt i klitorisen. Nei, vi sier jo klitt, det var jo ikke Hallingdal. Jeg har så vondt i klitoris. Ja, vet du, nå baner jeg helt ut her, jeg vet ikke helt hva som skjer. Men det er en god følelse du får når du stimulerer klitoris, eller drar deg selv i tissen. Pikken. Jeg faker at jeg har en kjæreste. Ja, det var samme person som skrev at hun var desperat etter en kjæreste. Ja, hvordan funker det? Er ikke det veldig slitsomt da? Jeg ser på porno. Ja, det gjør jeg også. Og når man er i karantene og ikke får henge med de man er glad i og kan kose seg med, så da blir det porno. Blir det porn. Jeg fingrer meg selv alt for mye at jeg begynner å blø så faen. Uff da, kanskje du skal klippe neglene dine. Her kom den, ja. At jeg liker kanalen din, og det er ikke kult når man er 06. Nei, vel. Nei, vel. Er det noen 06-ere der ute som liker meg? Tør dere å si det høyt? Jeg sugde en fyr, for så å dra 45 minutter senere og kline med en annen fyr. Stakkars gutt. Jeg gikk i feil garderobe. En gutt i klassen under kom inn og så meg naken. Tidlu, så sånn ser jeg ut. Hadde jeg sagt, og så hadde jeg løpt. Når jeg er alene, bruker jeg å late som at jeg er en stor verdenskjent kjendis / YouTuber, og bruker å late som at jeg blir intervjuet og sånn. Jeg har nesten gjort det samme, og fremdeles i en alder av 26. Det er sånn hvis jeg går på gata og hører på musikk, så kan jeg late som at jeg er med en musikkvideo, eller at jeg står på en scene og performer for mange. Altså, jeg og crushen mitt har en duett, og alle bare, wow, så søte dere er! Og på den scenen her så later jeg som at crushen mitt synger sånn. Og så er det masse barn som er sånn, wow! Og jeg bare sånn, åh, Gud! Vi alle er litt rare på det greiene der. Og jeg øvde meg på autografer da jeg var liten, bare sånn, ja, vær så god. Og så var jeg opptatt, for jeg skulle gjøre. Jeg tror det er ganske vanlig, sånn helt seriøst. Bruker en elektrisk tannbørste som en vibrator, og jeg er 13 år. Da håper jeg at du bruker håndtaket og ikke børsten, fordi jeg har crushet på deg i flere år. Kødder du? Og jeg har sett deg før. Du har skrevet meg og kommenteret. Men så hyggelig da. Det setter jeg pris på. Jeg ble veldig flau, kjente jeg nå. Mamma lot meg dra til en venn i korona... Hva da, venn? Jon Hesting. I koronatime, hun sa 1 meter, det ble 20 centimeter! Jeg tok den. Sex med dama, ville hjem, så spytta på ryggen hennes og lata som jeg kom og dro til gutta. Men altså, du merker jo forskjell på spytt. For det første så hører du at noen spytter, og for det andre så kjenner du forskjell på noen spytter deg på ryggen eller noen kømmer deg på ryggen. Fordi spytt er sånn, mens køm er sånn litt og litt, liksom. Is she dumb? Is she stupid? Jeg og søstra mi kalte på Satan, og det endte opp med at huset mitt begynte å bli sykt hjemsøkt. Altså, jeg er ikke noe sånn der at jeg tror så veldig sterkt, men er det noe jeg aldri tør, så er det sånn Ouija board og Satan, og så sånn der, og Bloody Mary Spine. Altså, jeg er sånn der, nei, men det skjer jo ikke. Tenk hvis. Jeg er så superredd for sånne der ting, at jeg hadde aldri turt kalle på Satan. Hva
alle dager. Jeg onanerer mens hunden min i rommet. Altså, jeg har aldri... Altså, når jeg har hatt sex med kjærester, og dyret deres har kommet inn på rommet, så blir jeg sånn... Bye. At hunden eller katten liksom sitter i fotenden på senga, bare sånn... Ser tissen hans går inn i deg. Altså, Ariana. Helena. Det bare føles jævla feil, fordi de vet ikke hva de ser på. At det runker til bildene dine på Insta. Mm. Ok, dere, men det var videoen. Jeg håper at dere likte den. Gjerne kommenter i kommentarfeltet om det noen videoønsker dere har, så skal jeg få sett om jeg får fiksa noe der. Gjerne følg meg på Instagram og abonner på kanalen min, så blir jeg kjempeglad. Vi ses i neste video, dere. Love you!